Jeg har gått 40. Ja. Jeg tenker mye på det. Og jeg har tenkt å synge en Dylan-sang. Jeg er forbedret og forverret den. Ja. Han var den første som vågde å synge falsk. Det har jeg hørt mye på. Vi tar en sjans. Ja, så god. Og hvis jeg har lyst til å kaste egg og tomater, må jeg bare gjøre det. Men ikke murstein, jeg har mye å gjøre. Den heter Strøkstripper der som jeg bor. Desolation Row. Teksten. Min datter, hun sier når jeg snakker engelsk, høres ut som nynorsk. Det var et kompliment. Kjemmer det ei rustanstro øffe fra strøkripen der som jeg bor. Har nettopp stått oppi fra girstolen min, der ofte jeg tek meg en lur. Jeg ser seg ned på fjorden den djupe, som rett inn i sjela mi går. Guds engler, de er så glupe, fra deg all min sanghjelp jeg får. Mitt tante har nett oppåpna, fritt sør og kakao så lang. På døra hennes står det hei håp, jeg sa kom inn og bli gild og fjong. Den første som kom var en zulu, med pinne i nasa si. For zuluen Lars Honolulu er nygift med tannetta mi. I krysset ved brua bor Sara, hun kom til øst i fjor. Hun sykla heilt fra Sahara, der faren er Gud for stor. Et poler er også blitt plass til, for bruset ikke det var. Rosita, hun kjøper seg rosé, vin og Mari kan pare til far. Litt lengre nede i bakken sitter han Ola og et sement. Han fikk seg en psykisk nedtur, og sjela hans er så betent. Susanne i andre heimen, et pizza med jus til kvelds. Men søstra den synske Carmen, hun ser tvers igjennom hva som helst. Han nabolag kjøpte seg flaggstong, men stonga hun peika ned. Da saga han heller raske ned og kappa den opp til B. Den neste han Lars var med på var mora sin djeburdag. Men så fikk han slipe seg i sausen, og mora hans klippte det av. Og brorens, han, brorsøstra hans heter Anne, og broren heter Nils. Og Annes i kaffekanne, den er smekkfull av, Nils sin pils. Nå kommer det verste, det siste der. Kusina mi, hun heter Marit, er munter og aldri sur. Til sommeren vil hun bli jomfru, for da skal hun og stå brus. Kusina mi, hun heter Marit, er munter og aldri sur. Til sommeren vil hun bli jomfru, for
Da skal hun òg stå brun.